Hei, og velkommen til en litt annerledes situasjon. Du sitter der hjemme, jeg sitter i min egen leilighet her i Oslo, og vi skal få til å ha undervisning sammen. Noen ganger kommer jeg til å legge ut noen videoer, som den her. Andre ganger så kommer jeg ikke til å gjøre det. Og dere følger oppskriften inn på Showby, starter med nummer 1, fortsetter med nummer 2, og så hvis dere lurer på noen ting, så er det bare og skriv til meg inn på den oppgaven. Dagens dato, hvis jeg bare kunne ha gjort sånn her, så kunne jeg sikkert datoen bare komme akkurat opp her. Og hvis du sa noe den 16. mars, så er det helt riktig. I dag er den 16. mars, og 16, det er et partall. Og grunnen til at det er et partall, det er for at du kan dele på 2, og da får du et helt tall. Og 16 delt på 2, det er helt riktig, det er 8. I norsken så er ukas mål at du skal skrive minst en forklaring, og du skal også kunne fortelle hva man må tenke på for at du skal forklare. Så i dag så skal vi høre litt på en tekst, og så skal dere få skrive litt, og så skal dere få gjøre en ting. Omelett til matpakka. Omeletten kan du lage om kvelden. Neste morgen deler du omeletten og legger hver halvdel opp på en brødskive. Brødskivene legger du i matboksen din. Kos deg. Dette trenger du. 2 egg, 2 spiseskjer melk, 50 gram revet ost, en halv teskje salt og litt pepper, litt stekesmør, litt purre skåret i ringer, 2 pølseskiver skåret i biter. Slik gjør du. 1. Visp sammen egg, melk, salt og pepper. Ha i halvparten av den revne osten. 2. Smelt smøret i stekepanna. Hell i eggeblandingen. 3. Stek omeletten på svak varme. Løft blandingen med en stekespade. Henger den sammen, og er den gyllen på undersiden? Da kan du drysse purren, resten av osten og pølsebitene over. Legg omeletten på en tallerken. Forklaringer er viktige. Uten forklaringer er det for eksempel vanskelig å lære et nytt dataspill, å finne veien til en ny venn, å vite hvordan vi baker boller. Hva mer trenger vi forklaringer til? Når vi skal forklare noe, må vi særlig tenke på 2 ting. Er det jeg sier klart? Kommer tingene i riktig rekkefølge? Det kan være lurt å bruke tall som viser rekkefølgen,